Så er det således at vi tar Finnje Vidjan av Klakska Dansefella, og de kommer først frem her på et at dansa heltene av til Nutsje Broarvusene, til således at vi tar Finnje Vidjan av Nutsje Broarvusene, og de kommer frem det opp et nå, de kommer bare kanskje begynne å gange frem, og denne Broarvusene hun ikke lenk, så betyr at det var 6 eller 8 vers. Og alt annet er vi velkomne til et hit her på et, og att annat här så är det kvöje center här med ödler välkomna vara vi. Och det kommer bara fram här på ett nu och så blir jag bara där vi är klar. Så kom egentligen fram och hitta ett av. Så